har bråka i natt. Den senga der var virkelig ikke god. Skjønte du det? Ja, du det. Men nå må man sjekke her. Står sykkelen og traktoren her? Eller hva har jeg greia? Har vi parkert? Ja, du parkerte. Å nei, jeg hadde glemt det. Ja, jeg håper det. Ikke han har sett det. Nei, han står der enda sykkelen din. Jo, jeg må ta det der må du fortere med. Det må jeg. Traktoren min da. Åh, han står her. Jeg var sikker på at du skulle sykle og jeg måtte gå på det. Hadde flaks med den. Da er det bare å komme seg opp på garn, Kevin, men prøv å gjøre ting så anonymt som mulig. Hvor står du der og fisa? Trodde du skulle komme hit? Hjelp meg! Hjelper deg? Du klarer å ta ned sykkelen, du! Ja, men jeg kommer ikke opp på sykkelen. Hæ? Ja. Du klarer å stege på sykkelen selv. Ja, men jeg har vondt i beinet. Kom igjen! Åh, det er så slemt! Sånn, ja. Nå er jeg spent på en ting, og det er hvor fort klarer du å tråkke opp for bakken. Åh, nei, ja. Skal vi sykle hjem? Ja, hva du trodde vi skulle sykle henne til... Polen? Nei, jeg tenkte hotell nummer to. Nei, nå skal vi opp at vi må få, prøve å få solgt dyr. Ok, vi bare må bare få solgt dyr her, vi kan ikke drive med. Au, jeg så den dritten der! Nei. Brikka leggen i den fortauskanten. Mann, hva er det du driver på med? Hva er det du driver med for noe? Ja, jeg sykler, jeg. Det er voldsomt og fort du sykler, da. Ja, gud, hva er støv beina min opp her, ja. Og du syklet vegen, du. Jeg har drukket Capri Sun. Jeg tør ikke drive og somle etter vegen, i hvert fall. Jeg skal sykle på gas, da, med det her hjulet her fra 1945. Må du skru opp åken din litt. Hæ? Du ble litt låg. Ja, det var rart. Det kjenner du der, ja. Og din bæsj. Nå er jeg veldig, veldig, veldig nervøs over hvordan du venter hos hjemme. Hvis det ligger døde kuler nå, da griner jeg. Ja, du, det. Da blir jeg å fly eitrande forbanna. Men hva tror du, da? Jeg vil ikke være her lenger, men vi må jo prøve... Vi må jo få selv. Vi må jo få finne ut hvor mye man kan få ut for tingene våre, da. Ja. Du sykler med hatt. Jeg hadde bare kjørt sakte, så du skulle gå om meg. Jagger klarte du det, da. Ha det, Kevin! Å, ha det da. Ja, jeg vet ikke, vi må få solgt, og så må vi få solgt gård, og så må vi komme videre. Nå må du passe deg her. Jeg trynet i fjellsida. Skal jeg tørre alt det her, da? Åh, nei, nå gjorde jeg noe dumt, Kevin. Thor, hva gjorde du? Det er steiner her. Ja, det er det. Så alt jeg har med videre er sykkel. Sånn, jeg ga full gass. Og så skal vi få med bagasjen vår. Vi har jo fullt av klær og ting i huset. Nei, vi må... Vi må leie, tror jeg. Leiebil. Ja. Nå er jeg nede ved fjøset. Jeg er inne i garasjen. Oi! Jeg sitter rett inn uten å se meg for. Jeg er gæren, Thor. Nå har vi mindre med dyr. Nei. Han hadde sett opp porten. Se her hva lytet man har. Å nei, er oksen her da, i hvert fall? Ja. Han står og gitt. Men det spørs da, folkens. Ja. Eon Kevin får ta oss og ringe og få selt dyr, få hente det, og så må vi opp og få ordne oss sammen hos grisen. Jeg lurer på hvordan tenkte jeg på der, for der var vi ikke i går, så... Gudene vet. Så vi skal ta oss og ordne, og så se oss med snart. Ja, men da var dette her i orden. Hvor er han den nå, da? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, da. Du driver og teller! Du teller V-kuber! Nei, men i alle land trenger du ikke telle V-kubba. Hvorfor ikke? Hvor du skal telle deg etter? Det er kjekt å vite hvor mange vi har. Kom nå. Noen folkens er stille i fjøset. Stille i fjøset. Stille i fjøset.
Så ja. Det som er greia nå, at nå skal vi opp til grisen. Fordi at han der gærningen som var og henta kyr, han kommer og henta gris om ikke lenge. Så vi må opp og ordne klart der opp. Kevin var syk. Nei, du kan ta og hente Klasen eller Jondyren i garn nå, hvis du vil det. Her oppe? Nei, i garn. Jeg vil si at du fjøs... Nei, i garasjen. Åja. Ja, det er jo glemt. Hvorfor har ikke vi kjørt dem? Nei, jeg har ikke glemt at den hadde deg. Hvor? Typisk deg, altså. Ja, hvis du får starta deg, da. Kanskje det er bedre med Jondyr siden den har skuffet på seg, hvis jeg trenger å bruke den. Skal vi se, da. Ja, jeg kjører i vegen opp til grisen. Jeg trenger ikke vise deg vegen dit. Det er noe du gjorde før. Sant. Så galt nå skulle være opp hos grisen hele tiden i perioden. Ja, men det var en fin plass å være, ikke sant? Oi, jeg rygget i Klassen. Nei, men jeg kjørte ikke Klassen. Du? Jeg gjorde ikke det to år. Nei. Ja, flate. Han må komme at en tur til i dag, han. Hvem? Nei. Hva skjer? Vent, jeg må opp og spørre på dette her. Nå er det tydeligvis... Er det folk her? Nei, men det har bare øpe inn til grisen nå. Han har stengt deg inne. Han har hatt opp alle dørytten. Nei. Ja, da kan du kjøre ut møket. Du som har med traktor og skuffe. Ja. For da slipper han dere mister dyretransportør og blir så forbannet. Brems! Ikke ødelegg traktoren nå, Kevin. Vi trenger penger som alt man kan få penger for nå. Ja, den her er ren og pen, vent. Ja, nå er det ikke akkurat dette med renhet jeg tenkte på. Oi, mye møkk er etter! Det er litt, i hvert fall. Det var faktisk 2000 liter møkk. Sånn, ja! For det jeg tenker da, dette kan du kjøre ned til drivhuset. Okay. Pass på for noen lett bak, ikke velt. Nei, nei. Jeg velter aldri, jeg. Aldri gjort. Skal jeg sjekke opp hos Hønuten om deg med kan egentlig bli tatt med i dag? Det kan deg, så vi kan jo høre med han da, om han vil ta med Hønuten nå, når han kommer. Ok, bra. Jeg vil ikke ha den i bilen. Nei, det er bil du ikke har. Jeg har leiebil, da tenkte jeg på det. Åja, sånn, ja. Her var det mye produkter! Vi må jo leie flyttebil til å ta tingene våre, da. Det må vi. Svær lastebil. Ja, men jeg skal ta og vente på den der sjåføren er, folkens. Hvor skulle du hen nå? Hjem. Nå er jo alt solgt, men du pratet på det at det var en del produkt nede ved drivhuset. Det må vi jo egentlig få selv, da. Ja, men hva da? Skal vi ta tau da og dra det på rekken etter byen? Ja, det var det. Men for reisende på garn, og så ser vi hvor vi har hatt utstyr, men må vel ha en hengere plass. Pass kjeften din, ellers så blir den klær døra. Sånn! Og jeg slo det i huet med døra mi. Og da er det setor døra, og den er tung. Du vet vel, du. Ha det! Ha det! Ikke kjør på meg! Skal jeg prøve å ikke kjøpe deg? For da blir det så RIP headphones users. Jeg lover det ikke. Du trei på meg der, da. Nei, jeg fant et høl i bakken. Eneste høl du fant. Asse! Ja, jeg er parkert. Vi har hatt druemaskin, såmaskin. Skal vi kjøre det på rumballepakkeren? Ja, det. Åh, dummest jeg har sett. Har vi noe bakken? Skal vi gjøre det? Ja, da. Det er ikke noe på rumballeprensa, kanskje? Det er ikke noe inne i rød... Thor! Mm? Jeg syner en henger, jeg, faktisk. Ja, hvor er du enda? Da bli med meg litt. Hvor er du nå? Jeg bakte. Jeg kommer til å ta enda! Du er jo ikke her! Kan du sprenge rundt bygget nå, eller? Jeg vet ikke, du sa det bak meg. Stå i ro! Jeg sa stå i ro! Hvor er du sånn seriøst? Hvor er du? Der! Slutt å spring! Ta titt oppi der, bak buska.
Se det der, si hva du ser, ja. Ja, hvordan i alle land og rike skal man få ned etter bæleverket der da? Ok, vent, jeg har en plan, jeg henter kjønderen. Ja, men du! Jeg ser du kan dra den bakover med jonder, typ jeg. Nei, det kan du ikke! No. Kommer opp. Kevin, du kjente å velte traktoren! Kan du dytte hengeren for hånd, holdt jeg på å si? Dytte hengeren? Nei, jeg tøysa. Klarer du for... Hjelp! Åh, faen. Nei, jeg sto på siden litt for langt. Vent! Oi, oi, oi! Au! Skal jeg prøve å kjøre ned igjen, da? Går det bra bak der? Nei. Kjøres litt rett. Og litt mer gass, så vi kjenner fram. Au! Der! Åh! Du vraka skuffa, ja? Nei. Du babler om, du. Men da må jeg finne at... nei, det trenger jeg ikke! Jeg skulle ut og si jeg må finne at lastapparatet til sektoren, men jeg kan bare hente klassen med lastapparatet, da. Den står der borte, den. Ja, den, ja! Har du kjørt den, da, Kevin? Den er skuffet, da. Ja, altså ikke bare det, men husker du ikke hva som skjedde med den, du, eller? Ja, jo. Den datte jo 40 meter ned bak. Ja, nei, men jeg skal få med meg pallegafel på denne traktoren her borte enn Kevin, og så bare se oss med borte på drivhuset. Sånn. Ja. Skal vi lage et lasse litt større enn? Hva mener du? Skal vi reise bort og så hente gullerota på VIA-plassen med, så er vi liksom ferdig med det. Og egga! Ja, egga må vi ta helt til slutt da, ellers så blir det eggedosis. Okay. Hva sa du, Doris? Du er Doris, du! Doris med huet. Men jeg har sagt det til deg i dag, ikke driv og ha på disse hørselvernene dine, så vi hører hvis det kommer noen. Ja da, så jeg kan ha på noen hørselvern, ja. For det der er noe fordømt drit, hvis det kommer folk, altså. Jeg er overnervøs. Jeg har full gass alle stand, dere kan ha full gass, jeg tør ikke noe annet. Du har reist uten meg, da. Ja, du er diger og tung. Du klarer å handske opp med denne traktoren der uansett hvor den møter. Nå var du frekk, synes jeg, altså. Men det her jeg kjører er jo bare en liten kinaputt. Da representerer dette her også veldig likt, da, egentlig. Åh? Han er ekte. Du er liten, og jeg har veldig mange muskler. Du ser ut som bjarnebetjent. Skal vi se... Man parker og slik at det går an til å lettvint komme ut og inn med nære klassen, da, hvis jeg skal få felt det. Du er bjarnebetjent, du. Det er du, da, vet du. Jeg er glad for at jeg ikke gjorde det egentlig jeg hadde meint før jeg drog i sted. Og det var? Tate og Ludde bak på denne klassen, fordi disse her gullrotpallene er så tunge. Tunge, ja? Pass det! Du driver på meg. Nei. Hva er det jeg driver med? Hva ser du som jeg driver på meg, da? Skal vi lage vea i dag, da? Du kan få vare her, du vil lage vea hvis du vil det. Vehehehe. Å, du, det er vel noe større, så pallene her er kontra disse andre? Jopp. Er det lenger også? Nei, du traff bare ikke. Her er det. Sånn. Og så er disse pallene her, jeg hater deg. Ja, forsiktig nå. Ja, men dette her er mange paller. Dette her skal vi ikke få slippe å sitte og se på, folkens. Vi skal lese opp, og så bare se oss om vi har fullt last. Det kan hende det blir to turer, ser jeg. Som gjør sånn om ett sekund. Nam. Ikke et opp gullrota du skal selge, da. Ja, god. Skal du kjøre ned og selge, da, så kan jeg tusle bort opp på garen. Skal du kjøpe Rimi? Jeg tusler bort opp på garen. Ja, du er fra Årdal, du, sånn.
Jeg klarer ikke kjøre det alltid. Jeg skvatt her. Det begynte å prate. Ja, det var stille. Ja, det begynte å prate rundt meg. Jeg skjønner ikke hvorfor. Samme det. Men ja, jeg klarer ikke aldri å følge med det ned og brun uansett, så jeg gidder ikke fotfølge det. Ok. Så derfor så er jeg snart borte i garden, Kevin. Jeg jo. Hei. Jo. Du har ikke kjørt ned, du kjører ikke ned gjennom garn. Jo. Ja, da lykke til med å bruke griselang tid. Du er med grisen, du. Skal vi se, hvor kan jeg parkere denne her berømte klassen, tenker Kevin, denne? Det er ikke min klasse, jeg hater den. Det er din klasse, du har fått den til meg i gave. Jeg skal ha fett. Og den gava, de kan bare drite. Taksten, ting vi kommer til å få av denne garen her, så tror jeg det eneste du kan få er en gammel Kubota. Du har frekk som alltid. Sånn, og så skal vi ta og få ned lasteren. Nå blir jeg forbanna på Thor. Det! Hvor du skal bli forbanna på meg før? Da du ga meg Klaas. Du har vært forbanna på meg, du. Så det er ikke vitsen med det nå. Vet du hva jeg hørte nå? Nei. Borte ved togstasjonen hørte jeg sånn pling, pling. Ja, da kommer vel neste til Karasjokk, da. Sånn, så skal jeg parkere setoren. Jeg får gjøre Karasjokk av deg, jeg. Nå gæren. Den der Klaas julasteren. Den lurer jeg på om det går an i det hele tatt å få liv at det gjelder, om den må bare takseres som skrot. Det er jo sånn der, bare må takseres så du blir ferdig med det. Du! Skal ikke du være frekk her? Neida, skal bare være realist. Kommer man i byen og sparker det i ræva? Nei, det er flaut da, folk ser på det. Sånn, da har jeg fikset opp i dette. Men bilen min da, den tok vel å kappe ut skiden. Den ryten mener du? Det er ikke kall Pajeroen min for dritt. Det er ikke det samme som en skikkelig kvalitet Seat. Ja, så jo hvordan det gikk med den. Ja, men det er fordi at den ble ødelagt. Ja. Det var kvaliteten sin, hører jeg. Thor? Ja. Skjøp her. Oi. Hva gjorde du nå? Oi, oi, oi. Nei, jeg har funnet ut at denne her får meg i hvert fall ikke at man går før. Oi! Hva har du gjort? Jeg startet den opp, da. Ja, det var jo dumt. Jeg tenkte jeg skulle få den unna plenen, da. Nå blir jeg forbanna. Du skal se det eneste som jeg kan få penger for, er den der sablade driten din. Fyllerota, mener du? Nei, den der... Avensisen din, holdt jeg på å si. Nei, men... Hjelp! Kevin, jeg sitter fast! Ja, det er ikke bare du som gjør det. Jeg gjorde en dum avgjørelse. Driv nå. Jeg rygget en bil, så ble jeg stående fast når jeg skulle gå ut av bilen. Det var jo dumt av deg, Thor. Ja, nå lette så stygt ut nå at nå er det bare... Ja, nei, men det var greit da. Sykkelen din er heil, da. Det er bra. Det er det viktigste av alt. Den får jeg masse penger for. I hvert fall 56.000. Nå skal jeg ned og se på bilen din. Hør. Slutt. Hvis den der dritten der fyrer på strøm nå, da... Han fyrer på strøm! Næh! Kvalitetssiat. Raiding. Nei, saving the day, mener jeg. Det er jo ikke se alt dette her. Det er jo den driten der. Den er jo så dårlig. Han går! Gjør den det? Jeg har fått den opp i garn i hvert fall. Hvis den tek fyr ut her nå med etter batteriet ditt i natt, og nå begynner den Kevin å selge. Det er ikke brems, det er ikke bremser inn. Nå begynner Kevin å selge. Jeg holdt på å kjøre bein til garasjen, det var ikke bremser i bilen din. Du må passe på hva du driver på deg bortom egentlig nå. Nei, jeg rydda. Rydda eller ro? Å fy! Ja, ikke sant?
Å, herregud, dette her skulle du ikke ha sett, folkens. Det der var inntekta si. Og det kommer enda mer. Ja, nå, Don. Ja, dette har vært... dette der har vært over 100 000, det. Det har blitt tjent ca. 300 000 da, på dette her i dag. Det har vi gjort, så da trengtes... vet jeg ikke om det. Og pluss dyra var det, jeg tror det var 115 000, det er bare for grisen. Ja, og så kyden var ikke så mye verdt, det så der. Det var ikke så mye som kom der, men grisen var ekstremt mye verdt. Ja, det har vært trist, egentlig. Jeg har ikke vært så veldig flinke med det. Nei. Sånn er det med den der, jeg er borte hos den der Klas nå for å se på den. Han startet. Det er bra. Men kan jeg få kjørt den da? Det får du gjort faktisk, men jeg får ikke kjørt... Han går i nødmodus, så jeg får kjørt i 16. Ja, så du skulle si 60. Herregud. Ja, da... Får vi håpe at ingen av bygningene våre blir sprengt eller brent, for det eneste vi får hatt penger for er bygninger, Kevin. Ja, jeg håper ikke det. Denne her får vi i hvert fall ikke hatt noe for. Kanskje vi er heldig å få hatt litt hvis den der takstmannen ikke skal kjøre den. Alt det var bare du dreier med nede der! Jeg snublet i grasstrå, jeg har ikke tenkt på det. Du snubler i ræva di, du, tenker jeg. Slutt å kommentere på sånne dumme ting. Nå kan den få lov til å stå her, tenker jeg. Sånn. Og så gjør jeg det slik, for nå står ikke den... Nå vil ikke en attaksmann prøve å kjøre enda der, vet du. Nei, den er for gammel, uansett. For gammel? Ja. Yeah. Taksmann? Ja. Yeah. Du vet jo ikke om det kommer unge... Bakruta! Ta et bakruta! Åh, du er kravstoreste person. Ja, men jeg vil ikke ha fugl og drit i hytta. Ja, men det er jo inndørs. Ja, det kan komme en fugl-lel fordi at du er en ekspert på hapen av døra. Så her, nå har jeg plassert disse to traktorene her. Kevin! Hvor? Ditt Bloksberg-hue! Jeg snublet i fjellet. Jeg skulle bare se på traktoren. Vent, jeg kommer opp. Åh! Hei. Jo, morgen du? Så her står du... Hvorfor er sofa over her? Jo, jeg parker den tungvind slik at han der taksmann ikke ville prøve den. Så da er det vel i den forstand da, at nå har vi selvt produkt. Vi har fått rydda opp det vi kan rydde opp i. Bilen min har jeg funnet ut at det er Kaputski. Så bra. Jeg mener ja. Du! Sykkelen din skal jeg gjøre Kaputski nå. Nei, det er ikke veldig den eneste jeg har. La sykkelen min stå. Din bæsj! Der ja, bra. Sykkeldritt! Hellig sykk! Du, slutt å snakke stygt inn! Den har reddet oss. Kjør! Bilen din går, den. Den, ja. Men det er ikke bremser inn. Trenger vi det, ja? Du har jo håndbrekk. Kjør nå. Skal jeg snu, og så skal vi kjøre ned over vegen, og så skal jeg gi fulle bremser. Jeg skal ikke være med på det. Åh, hjelp! Hjelp! Jeg fulle bremser! Der er det vel ikke, Thor! Jo, det er det! Se på bremslysa, da! Ja, jeg ser det! Du kjører i 50 enda! Kort til å ha hos Morellen, sikkert du gir deg. Sånn! Herregud. Ser du, det er null bremser! Jeg får jo ha takboksen, vet du. Ja. Åh, den må vi ordne slik at slår opp når du trør på bremsen. Det blir sånn vindbrems. Åh, du bæsj. Du kjører fort, ass. Ja, nå skal jeg kjøre ned i porten. Nei. Nei, jeg skal ikke det. Ja, hvor skal vi parke denne da? Slik at taksmannen ser denne først, eller? Det skal vi ikke gjøre. I håp om at vi får bra taks på grunn til å rosa bilen din. Åh, rosa drit. Sånn, her skal den få stå. Det var greit med skjevt, gjorde du da. Å fy, forlåt, ass. Men nå skal jeg ikke jinxe noe og banke bordet. Nå har vi ikke hatt noe problem i dag. Nå har det ikke vært noen her. Vi har fått vare i fred i dag, Kevin.
Ja, vet du hva? Det trengte vi for å kunne få solgt ting. Hvor er du egentlig? Jeg er her. Der er du. Så, hvis han skulle jo vært her nå, så hadde det vært skikkelig oppstyr. Men er det noe her nå som trengs rettes på, flyttes på, eller noe slikt nå? For vi må gjøre klart, for vi må prøve å få en taksmann opp hit i morgen. Ja, greit. Vi får ta en liten runde og sjekke da, begge to. Du kan jo gå ned til Kyrfjøs og se der om det er noe som trengs oppretting, holdt på å si, rydding eller et eller annet, reparasjon. Her er alt bra. Så bra som det kan være i hvert fall. Rumballepressa ser ut som et 8-tal, men det er greit. Alt er i orden her. Ja, alt er bra her nede. Skurtresker, alt er bra. Jeg må sjekke... Ja, du! Det må vi også på ordning i morgen tidlig. Oh, før taksmannen kommer, ordnet av druehenger. Åja. Alt er fortsatt bra her borte hos drueten, oppe hos VM-maskinen har vi jo vært, der vet man at ting er på stell. Klippebordet, det er jo inne i skuret. Grisen har vi ryddet ordnet hos, der er alt bra. Ja, da vil jeg si at dette her er innenfor. Enig. Nå kommer jeg ned til huset. Det er bra. Hvor er du henne? Jeg er ute og jobber. Du er ikke ute og jobber? Jo. Nei? Jo. Jeg ser det! Nei, gå vekk fra vinduet! Se her! Her er det et brev som ikke du har sett. Er det det? Hva er det for noe drit? Får jeg vente opp og se. Jeg får lese her inne. Skal vi se. Jeg får ikke opp dette dumme brevet. Sånn. Hvordan er det? Det er fra Mr. Morell. Åh! Hei, Thor og Kevin. Jeg har solgt tingene deres. Det. Hva? Han har solgt tingene våre på grunn til alt som skjedde, så han har tatt det som en erstatning. 300 kroner? Nei, han har... Jeg vet ikke hva han har fått. Og så skriver han det at mor og far oss har, skal ha butikken, for de skal selge butikken, og det er jeg som har nykkelen, så den må han ha. Jeg låste jo kjappa, så vet du. Åja, sant. Håper jeg aldri ser dere igjen. Hva? Han håper at vi aldri ser oss, fordi at han aldri har vært borte noen som har gitt en så mye ulykke som meg og deg. Du har det... Han er ikke den første som sier det heller, det er verst av alt. Han har flytt. Han er borte? Ja, han har flytt til Polen. Til Polen? Ja. Han brenner dette dumme brevet. Sånn. Men da må vi få levert nykkelen dere der, da. Jeg har jo ikke noe valg. Ok, det kommer brått på. Men hvor bare la han nykkelen av seg, da? La han i nattbordskuffen din. Ja, det gjorde jeg faktisk. Legger den i lomma. Da må vi skrive opp det. Første ting vi gjør i morgen da, er å reise ned og få lagt nykkelen der. Så disse der foreldre har fått solgt. Tenk på det, han stakk han. Ja, han dro sin vei. Men vet du hva? Det viktigste du må ta med deg er Hotel Cæsar-DVD-ene mine. Ja, jeg skal brenne opp. Du skal være med. Jeg skal brenne deg opp. Du setter deg i huset og ser på Hotel Cæsar når vi ble... bombardert til en gærning. Du, jeg tenkte faktisk på sikkerheten vår. Inne? Ja. Det er jo tryggest innenfor de fire veggene. Det er ikke det da, vet du. Nå er han fis rundt her med brekkjuden, slegge og motorsag og alt mulig rart. Ja, han kommer inn da. Ja, han gjorde det. Kanskje han ville ha mat? Ja. Da er i hvert fall ikke den rette å komme til det. Jeg gir folk veldig god mat. Ja. Nei, men folkens, man har fått være i fred denne dagen her, men det endrer ikke våres formening på ting, altså. Vi vil ikke være her lenger. Jeg vil ikke bare vil si at dette er en slags kreken i Vika her, som skal ringe ut over kvelden, anskaffe taksmann, få taksert hele kostebinderiet. Så skal vi selge, og komme av i Suyar. Hvor vi hamner den har ingen formening om. Vi må bare finne en plass vi har råd til. Ingen vet hva vi får av for hus og heim, og det er jo ingenting som er verdt noe her lenger. De sier det, ja. Bølka Setor, bølka Klas, bølka Jondir. Jondirn var det jo jeg selv som bølka i noen slags bakkesiloskure.
Og du kan huske jo på løstebane, skurutreskeren, den hadde jo møkjatank og tak. Og nei, dette her er bare, bare sorgen, vet jeg. Så, nei, vi skal ikke dra ut igjen og stå her og skrable. Vi skal gjøre det vi må. Så Kevin, si ha det. Ha det bra. Vi ses frem til neste gang. Si takk for i dag, og se oss med dem. Ha det bra. Det er ikke fis med huet din, kvalme nisse.